Da er det forskernes tur. De får en halvtime hver til samme oppgave, men de vil gi forskjellige svar. Nemlig å fortelle oss hva forskningen vet, og hva som skal til for at vi kan si at vi vet. Og for at vi kan si at vi nå har solid nok grunnlag for å handle dersom vi mener at det bør handles. Først ut, jeg skal introdusere alle tre nå. Først ut er Dag Markus Eide ved Folkehelseinstituttet. Han er veterinær med immunologi og mikrobiologi som spesialfelt. Han driver med kvalitetssikring og risikovurderinger av dyreforsøk, ikke minst i forbindelse med røntgen og gammastråling og virkninger på arvestoff. Thomas Bøhn, som kommer etterpå, er ved Havforskningsinstituttet i Tromsø. Thomas forsker på virkninger av genmodifiserte organismer og sprøytemidler. Han har erfaring med hvordan bioteknologiselskaper og organer for matsikkerhet lar være å ta hensyn til dokumentert risiko og forsvarer foreldre tankegodt så lenge det er til deres fordel. Tredjemann er kreftspesialisten Lennart Hardell. Han er en av verdens mest kjente forskere innen epidemiologiske studier av kreft og mikrobølget stråling. Studiene fra hans forskningsgruppe bidro vesentlig til at WHOs kreftforskningsinstitutt, IARC, i 2011 ga all radiobølget stråling klassifiseringen mulig kreftfremkallende. I likhet med både Dag og Thomas har også Lennart tidligere forsket på helseskader fra glyfosat, sånn som Roundup. Ordet går først til Dag Markus Eide. Når alle tre har hatt ordet, så har vi en liten pause, og deretter så skal de tre snakke med hverandre. Vær så god, Dag Markus Eide. Takk skal du ha. Ja, jeg skal prøve å gå igjennom hvordan vi vurderer vitenskapelige publikasjoner og så videre, før vi kan si at vi er ganske sikre på å konkludere slik at vi kan si til myndighetene at de er nødt til å handle. Og det er liksom Folkehelseinstituttet sin nisje, det er nettopp å vurdere slik forskning før det eventuelt fører til handling fra departement og helsedirektoratet sin side. Ok, først så er det klart at det er et helseproblem. Det er det ingen som benekter. Og riktig nok så viser denne sliden bare sånn introduksjonsmessig at det er mellom kanskje 2, 3, 7... Det varierer med studier hvor mange... Hvor stor prosent som er egentlig mener at de er plaget av elektromagnetisk overfølsomhet. Så dette er selvsagt et problem som myndighetene og som forskerne tar opp. Her er det litt over elektromagnetiske felt, den regner jeg med at dere har sett før. Og vi er altså da snakker om radiofrekvente felt og strømnettet, det er den gule boksen vi er. Og da er det da de regulatoriske myndigheter baserer seg på ekspertuttalelser fra en organisasjon som heter ICNIRP, og disse slidene har jeg stjålet fra ICNIRP, men det er ikke så veldig viktig å beslå med dem. Og her snakker vi jo akkurat om at de vitenskapelige bekreftete effekter er oppvarming. Ok? La oss bare ta og se på arbeidsmiljø. Arbeidstilsynet. Arbeidstilsynet sin definisjon av elektromagnetiske felt og hvordan man skal oppføre seg. Det som er spesielt viktig er å ta med deres sitat fra WHO som sier at det er publisert over 25 000 vitenskapelige artikler på fagområdet de siste 30 år. Og da kan man si, her kan det være veldig mange syn som kommer til uttrykk. Og la oss ta og se en liten titt på dette. Dette er da bare videre for Arbeidstilsynet, hvor de da sier at dette er det vi vet kan gi skade. Så det er liksom avstanden fra disse senderne og så videre, og det er det som
folk som jobber med dette teknisk er nødt til å forholde seg til. Og dette, vårt forhold til elektromagnetiske felt, det må da altså basere seg på risikovurderinger. Og det må basere seg på original forskning av tilstrekkelig kvalitet. Og la oss først ta en liten sånn sideblikk på filosofien her. Hva er realiteten bak vitenskapelige funn? Det er ikke bare filosofisk, men det er også et statistisk problem. Noe som er typisk for Vesten, det er at vi prøver å holde oss til evidence-based policy, bevisbasert retningslinje. Og bevisbasert medisin, det er altså grunnlaget for all moderne legevitenskap. Så ikke bevisbasert medisin, det er altså tradisjonell kinesisk medisin, det er naturmedisin, det er sjamanisme, det er helsekost, det er antroposofisk medisin, som er basert på filosofiske tilnærminger, og ikke basert på naturvitenskapelige, hva skal vi si, sannsynlighetsberegninger gjort ut ifra forsøk. For da trenger vi erfaringsmessig bevis for virkning, og da må vi gjøre det i forsøk i dyr og celler og vev, vi kan gjøre det i mennesker, og det kan være befolkningsstudier, og alle disse forskjellige typene studier, de har forskjellige innfallsvinkler som gjør at vi kan konkludere litt fra hvert felt. Og helst så skulle vi ha mekanistiske bevis når vi har liksom gjort forsøkene og befolkningsstudiene og sett sånt, så må vi prøve å forklare hva er de fysiske og fysiologiske mekanismene bak det som skjer. Ok. På veien dit så har vi noe som heter metastudier. Metastudier betyr at man slår sammen mange forskjellige forsøk, og så tar man rådata fra dem, og så gjør man statistiske vurderinger av alle forsøkene over en kam, kan du si. Slik at man ser hvor mange artikler påviser endringer i en retning, og hvor mange påviser endringer i en annen retning, og hvordan er det konflikt, og hvordan kommer dette her til uttrykk totalt. Og nederst i grått så står jeg review oversiktsartikler, som da ikke egentlig er vitenskapelige publikasjoner, men det er en måte å summere opp sitt politiske eller forskningsmessig standpunkt utifra en mer eller mindre selektiv vurdering. Bare ta en liten titt. Fordi en ubehagelig, men sannsynlig realitet, det er som John Ioannidis skrev i sin essay «Hvorfor de fleste vitenskapelige artikler er feil». Og dette, Ioannidis er da ingen hvem som helst. Han er professor ved Stanford, han er epidemiolog, han har publisert mange artikler om hvorfor vi er nødt til å ta vitenskapelig bevisføring, ikke med en klype salt, men i hvert fall det må vurderes ganske grundig. Og han summerer da opp følgende liste, og de to første punktene er veldig lett å si. Alle vet at jo mindre studien er, jo mindre sjanse er det for at det er sant, det vil si, og jo mindre effekter som observeres, jo mindre sjanse er det for at det er sant. Det er nesten innlysende, og det som er litt mer statistisk, det er punkt nummer tre, at jo flere tester, og jo mindre målrettet utvalg av tester man bruker, jo større sjanser er det for at resultatene er feil. Og dette er noe jeg selv jobber med, gensekvensering, genekspresjon, og vi jobber med mange typer enzymer som går opp og ned, og når vi vurderer artikler så går det ene hormonet opp og det andre ned. Derfor er det veldig mange motstridende artikler å velge mellom. Punkt 4. Jo mer fleksible design, definisjoner, endepunkter og analytiske metoder innen forskningsfeltet, jo større sjanse for at det er feil. Ok, hva skal vi si? Fleksible design, det vil si at man prøver ikke å gjøre forsøkene sine etter en fast oppskrift som i kokeboka,
Men man gjør forsøkene slik at man mener at man har større sjans for å finne riktige effekter de man ute etter. Det et problem, og det kan vi ikke forholde oss til. Når det gjelder regulatorisk toksikologi, som jeg jobber med, da vi nødt til å ha forsøk som gjort etter en oppskrift. Så kan man mene hva man vil om den oppskriften, men den oppskriften internasjonalt vedtatt som den beste. Altså, men det ikke typisk for vanlige forskningsrapporter. Trenger ikke gå inn på de andre punktene. De punktene vi kommer inn på her på slutten, det enda mer relevant for EMF-forskning. Punkt nummer 5, jo større økonomiske og andre interesser og fordommer innen forskningsfeltet som eksisterer, jo mer sannsynlig det at forskningen feil. Og dette gjelder ikke spesielt EMF, det gjelder alle mulige annet. For eksempel scanning av mammatumorer, altså mange, her det mange bestemte meninger, og da får man også forskningsartikler som slår i begge retninger, og det ikke godt å vite hvem som har rett. Og jo mer hot forskningsfeltet og med mange forskningsgrupper som hiver seg over et nytt forskningsfelt, jo større sjansen for at forskningen skal være feil. For eksempel så har vi det som jeg jobber innenfor, det altså for eksempel epigenetikk, det at man belastninger som bestefar eller bestemor blir utsatt for, fører til at to generasjoner etterpå så blir barnebarna, de blir påvirket i en eller annen retning. Det er jo ikke genetisk arv, fordi det jo ikke en mutasjon, men det en epigenetisk. Det noe ved siden av genene som da nedarves. Og her det veldig mange meninger for, og veldig mange meninger mot. Et vanskelig felt. Alright. Den trenger jeg ikke å gå inn på. Den bare med for å illustrere at innenfor dette filosofiske, statistiske spørsmålstillingen som Jannidi stiller, så det en stor debatt, og veldig mange fagfelt, de slutter opp om at vi trenger en opprydding. Ok? La oss se litt grann på to begreper som dere sikkert kjenner godt, det sensitivitet og spesifisitet. Og i forbindelse med covid så jo dette rimelig relevant, fordi dere vet at av og til så har vi en test på et virus eller en sykdom som veldig sensitiv, men når du har en veldig sensitiv test, så det ofte mange falske positive, og det vet vi som driver med sånne tester, og da får vi falske positive. Det prisen vi betaler, og så kanskje følger vi opp med en test som mer spesifikk. Det vil si spesifikt, det vil si at hvis den først slår ut, så du veldig sikker på at det sant, men det kan hende at du mister noen positive, fordi at den ikke så sensitiv. Ikke sant? Så sensitivitet og spesifisitet noe vi balanserer mot hverandre i all forskning. Det gjelder ikke bare tester, men jeg tenkte det var enkelt å ha en test som eksempel. Fordi at når vi gjør statistisk vurdering, så sier vi, ok, jeg gjør et forsøk, og det skal være tilfredsstille kravet om at hvis jeg gjør dette forsøket 20 ganger, så skal det være 5% sjanse for at jeg sier at ting henger sammen uten at det sant. Det vil si at sjansen for å gjøre en falsk positiv konklusjon skal være 5%. Det vil si, hvis jeg gjør 20 forsøk, så skal jeg i 19 av disse forsøkene, så skal det være, skal jeg trekke riktig konklusjon. I det 20. så aksepterer vi at det feil. Ok? Og før jeg starter med sånn forsøk, så skal jeg også si at, ok, jeg skal være sikker på at jeg greier å detektere en virkelig forskjell som ute i naturen, altså en spesifisitet. Og da sier vi ofte at det skal være 80% sjanse. Hvis det virkelig en forskjell i den naturlige verden, så vil jeg gjøre forsøkene mine slik at det med 80% sikkerhet
kan si at jeg ikke har unngått å detektere en forskjell som virkelig der. Ok? Den ikke så viktig akkurat her, men fordi at sensitiviteten, 1 av 20, den må vi huske. Neste punkt, publikasjonsbias. Publikasjonsbias, det ikke en statistisk sak, det en personlig sak, og det det går på hvordan man får publisert artikler, om hvor interessant det å publisere artikler. Og hvis man ikke har positive funn, så det ikke så interessant å publisere, og det det ikke så mange tidsskrifter som liker å publisere, og så har man et problem at det vanskeligere å kunne si i etterhånd at vi påviste at det ikke var noen sammenheng. Ikke sant? Fordi man kan alltid si at det en feil med designet, feil, og power så liten, så du kunne ikke detektere noe uansett. Det mye lettere å publisere dersom det positive resultater. Hvis vi da ser på at det 20 000 artikler om EMF, så kan vi da si at minst 1000 av dem vil være feil, og det en underestimering. Ok? Så derfor har vi risikovurderinger, og det krever systematiske oppsummeringer av det som finns av kjent kunnskap. Og her har vi en kunnskapsoppsummering som kommer fra Folkehelseinstituttet, og her har vi mange andre kunnskapsoppsummeringer som det vises til på Direktoratet for strålevern og atomsikkerhet viser til. Og EU har også kommet med sin konklusjon. Jeg skal gå litt mer inn på det svenske strålevernet sine nesten årlige vitenskapelige oppsummeringer av hva som har skjedd innen forskningsfeltet elektromagnetisk felt siden sist. Og det en hel haug med rapporter som dere finner på svenske strålevernet sine sider. Det kun helserisiko, snakker ikke om miljø. Ok, først så vil jeg si at det finnes også mange alternative utredninger, blant annet Susan Pocket sin bok og Bioinitiativ. Og konklusjonene, bare for å ta de fra Bioinitiativ, de ser at her det veldig mange konklusjoner i favør av Bioinitiativ sitt forutinntatte standpunkt. Her har vi noe med immunologi, og jeg har bare tatt opp noen artikler her, og jeg gikk inn på dem, og så sa jeg at ok, her det jo litt av hvert av artikler, og det faktisk sånn at noen av disse artiklene de konkluderer motsatt av det de hevder på disse websidene. Så det ikke lett å gjøre, dette ikke for å sparke og slå dem, det bare for å si at det ikke lett å gjøre systematiske review, og du må ha folk som sitter med dette her til daglig, og profesjonelle på det. Skal vi se, stoppe den her opp for meg. Sign in. Nå fikk jeg noe mystisk opp på skjermen her. Med sign in, hva kan det være for noen slags sak? Det kan vi skippe. Det kunne vi skippe. Fint. Jeg går tilbake til den svenske rapporten, ekspertrapporten, som da heter Siste nytt i forskning på elektromagnetiske felt og helserisiko. Og dette jo ikke slidesen dere skal lese, men dere skal se at det veldig mange plusstegn i dette her. Så det vil si at dette artikler som ender med at det en effekt av elektromagnetiske felt som observert i disse forsøkene. Så her har vi systematiske tabeller som sammenligner dem, slik at man kan sitte og se hva ga de av dose, hvor lenge var det, hvilken dyr, og bla bla bla, sånne ting. Slik at man kan sitte her og vurdere. Og det gjelder da studier i celler, det gjelder studier i forsøksdyr, det gjelder studier i populasjoner og epidemiologiske studier. I tillegg til at man har disse oppsummerende tabellene, så har man altså en konklusjon fra dette ekspertpanelet som da forteller og går i detalj og setter ting opp mot hverandre, og som har da en konklusjon i forhold til dette. Jeg sier ikke det at dette nøytralt, fordi at konklusjonen ofte at dette utilstrekkelig bevis, eller at dette interessant, og vi vil gjerne vite mer før vi tør å ta en konklusjon. Ok? Men poenget mitt her, dette et sted hvor alle burde lese, fordi dette folk som
har det som jobb å drive vitenskapelig vurdering av vitenskapelige artikler. Og det sånn som vi driver med, blant annet på Folkehelseinstituttet. Og så nevner jeg bare at det mange artikler da, som ikke kommer med. Da skal vi se. Ta noen ting som ofte blir trukket fram i forbindelse med enkeltstudier. Jeg skal ikke gå så mye inn på enkeltstudier, jeg skal bare ta litt grann eksempler. Dette et paper på mobilbruk som har kommet fra folk hos oss, og absolutt et godt paper, men og der ser de at sjansen for at du får atferdsproblemer hos barn, den øker med 22% dersom mødrene brukte mobiltelefon 4 ganger daglig eller mer enn 1 time daglig under svangerskapet. Ok. Her vet vi ikke helt sikkert, vi vet det en slags virkning, men vi vet ikke helt klart hva som årsaken. Er det mobiltelefonen i seg selv? Er det at man sitter og ser på ting på Facebook? Altså, det mange ting som påvirker dette resultatet. Hva skulle man hatt for å støtte konklusjonen om at det elektromagnetiske felt som gjelder, og ikke mange disse andre psykosociale funksjoner som mobiltelefonbruk har. Dosimetri mangler. Derfor står det i rødt på gult. Dosimetri, jeg jobber da altså med ioniserende stråling. Det veldig lett å drive dosimetri på. I hvert fall når du går rundt med en sånn film som registrerer om du blir utsatt for røntgenstråler. Og det finnes veldig gode kalibrerte metoder for dosimetri, ioniserende stråling. Elektromagnetiske felt mye verre. Både fordi at det delvis bølger og delvis magnetiske komponenter, og det ikke fotoner som vi greier å måle med noe instrument. De der, men borte som ånden i filhaugen, fordi det så lite energi. Og så det at dette elektromagnetiske feltet, det varierer veldig med avstand fra senderen, så da har man noe som heter nært felt og fjernt felt, og det å måle nært felt mye vanskeligere enn å måle et fjernt felt, fordi fjernt feltet bare bølger, mens det nære feltet en kombinasjon som da gir problem. Det vi også kan gjøre når det gjelder ioniserende stråling, vi kan ta prøver av mennesker eller gjenstander, og så kan vi si med mer eller mindre sikkerhet om den personen eller gjenstanden har vært utsatt for ioniserende stråling, fordi at vi har isotoper å sjekke, og vi kan sjekke enkelte biomarkører. Vi er ikke 100% sikre på alle biomarkører når det gjelder eksponering for ioniserende stråling, men vi har i hvert fall biomarkører som vi vet, gjør det riktig, så det 100% for påvisning. Ok. Du har ikke noe sånt for elektromagnetiske felt, fordi det ikke permanente endringer som man kan liksom gå litt inn i ettertid og måle. Så selvkontrollerte eksperimenter vanskelig å sette opp. Ja. Det var dosimetri. Sammenblanding av årsaker. Jeg tar bare et eksempel på confounders, og det fordi at her en meget anerkjent epidemiologigruppe som da sjekket lavfrekvente magnetiske felt, det vil si altså sånn som vi har fra høyspentledninger og så videre, og hjernetumorer. Og det multisenter, og det state of the art. Og i deres første paper fra 2014, så gir de at her det en viss riskeøkning. Når de går gjennom det samme materialet 3 år etterpå, så sier de vel, den riskeøkningen den forsvant når de korrigerte for eksponering for forskjellige metaller. Og da sier de at effektene mye lavere, og de helt annerledes når vi har reanalysert akkurat det samme materialet. Så det kalles confounder fordi man da har tillagt alle funn til en observasjon eller en del av designet
i stedet for, og så blir man å plukke disse observasjonene fra hverandre, og så finner man at ok, her har vi kanskje gjort sånn og sånn og sånn, og så korrigerer man designet, og så finner man et annet resultat. Dette er ikke en feil egentlig, men det er ting som skjer i sånne studier. Alright. Da må jeg ta en liten titt på et studium som interessant for oss, fordi at det jo blant de tingene som skjer, det forskning innen kreft og elektromagnetiske felt. Vi skal ikke gå inn på så veldig mange andre ting. Og da det et studium, eller en rekke studier som gjort av det amerikanske NTP, National Toxicology Program, og de har jobbet med disse studiene i 10 år. Og prøver seg fram med forskjellig design og eksponering og så videre, og så finner de og blant annet fram til en veldig spennende, skal vi se, jeg får ikke noe peker. Ja, ok, men dere ser til høyre her, her et eksponeringskammer. Og her det veldig mange refleksjonsplater og så videre, og det inne i en boks hvor de har disse rottene, og inni her et Faraday-kammer, så ekstern elektromagnetisk påvirkning har vi ikke. Og de gjør alt. De brukte altså 10 år på å finne det riktige design. Riktig nok så brukte de 2 år på å eksponere rottene. Det kalles altså livstidsforsøk. Og da brukte de 2G og 3G som sånn eksponering. All right. Selve designet, vi har vel ikke så veldig mye tid til å snakke om det, men i hvert fall her det kraftig eksponering, 18 timer daglig, og halvparten av tiden er det på, og halvparten av tiden er det av, gjennom 2 år, som da tilsvarer omtrent livslengde på en laboratorierotte. Rotter i det ville lever mye lenger, men rotter i laboratoriet, de lever ikke sånn, fordi så vi kaller dem livstidsstudier. Og NTP gjør kvalitetsstudier. NTP etterrettelig når det gjelder alle former for design og rapportering som finnes. Det betyr ikke at de ikke kan gjøre feil, men da finner noen feilen. Alright? Så det vi da finner ut fra dette studiet at høye doser gir neoplastiske effekter, altså kreft. Og det de finner, som inni den oransje boksen her, så står det at det schwannomer i hjertet, og de ondartete, og i kontrollgruppa så det ingen, i lavdosegruppe, laveste dose, så det 2 av 90 som får dette her, 1 av 90 i middeldosen, og 5 av 90 i den høyeste dosen. Veldig lav forekomst, men det finnes. Og så gjentar det seg også faktisk i den andre eksponeringsmodellen, så det både 2G og 3G som gir dette resultatet. Så her har vi flere ting. Vi har en doserespons. Det ser ut som det går opp med dosen. Det liker vi som toksikologer, fordi at da ser det ut som det en systematisk sammenheng. Og dosene skal være veldig, veldig høye, som ikke gir akutt skade for dyrene. Fordi at hvis dyrene får så mye belastning at de dør av det, så det ikke gyldig som et forsøk. Og det, i forforsøkene dette her, så eksponerte de dyrene for da altså 50% mer enn høyeste dosegruppe her, og da fikk de veldig dårlig helse, så da måtte de avslutte den dosegruppa. Her det snakk om 6 watt per kilo. Ok. Det som litt problematisk her, det at det for få tilfeller til å gjøre en risikovurdering i følge boka. Så for oss så 2 av 90, 1 av 90, 5 av 90, det en for lav forekomst til å gjøre en risikovurdering. For ofte så vil vi gjøre en statistisk beregning og finne ut et sånn risikonivå. Det har vi problemer med å gjøre med disse dataene. Ok. Vi har andre data som støtter opp om det, blant annet denne artiklen her, som sier at det en blodcelleeffekt, som ikke veldig stor. Og vi har også en antydning til genotoksiske effekter. Og på en måte så henger dette sammen, det vil si at du har
både kreft, du har genotoksiske effekter. Genotoksisk, det betyr ofte at du ødelegger noen gener, og ødelegger noen gener, så sjansen for å få kreft i cellene større. Ok? Så spørs det. Ja, vi trenger ikke ta inn på det. Det tok altså 6 måneder før man aksepterte at disse resultatene, så etter at resultatene først ble publisert, så ble de kritisert i 6 måneder, og dermed kom man til en annen konklusjon, og de som konkluderte, de konkluderte da med høyere risk enn det forskningsgruppa selv. Vi trenger ikke gå inn på det studiet der. Vi kan bare ta kort om kommentaren fra både den svenske rapporten og fra ICNIRP. Og det som da jeg føler at det er en riktig kommentar, det er fra det strålepanelet, det er at historiske kontroller viser svak tumorinsistens i kontroller. Det betyr at i dette forsøket så hadde du ingen som fikk kreft blant kontrolldyrene, men hvis du ser på alle forsøk de har gjort, så har det vært cirka den samme forekomsten av kreft i kontrolldyrene over den siste 10-årsperioden, eller 5-årsperioden. Kontrolldyrene levde kortest, det er jo en problemstilling som gjør det litt vanskelig her, fordi at hvis de dør før de får utviklet kreft, så er det straks en bias. Og 6 watt per kilo, den gir oppvarming, og kanskje oppvarming på enda lavere nivå, så kan godt hende at ICNIRP sine grenseverdier, dette er i, under ICNIRP sine grenseverdier, kanskje de må revurderes. Ok, vi sier ikke noe om hva... Ja, jeg tror jeg slutter der, for da har vi har snakket om kreft, vi har snakket om kreftstudier, vurderingen av dem, og at det er en mekanistisk forklaring, nemlig genotoksisitet via kreft. Så da sier jeg takk for meg fra Folkehelseinstituttet, og det er, går dere på Finn-senderen, så ser dere hvor mange sendere dere har rundt, og her bor jeg til daglig, og her er senderne. Come on.